Vi må snakke om kylling. For valget vi tar i kyllingdisken er større enn vi kanskje tror. Sånn som jeg ser det, er det faktisk et verdivalg. Hvordan vi behandler dyrene våre, sier noe om hvem vi er. Jeg har tatt mitt valg. Ifølge 37 dyrevernsorganisasjoner er det bare én storskalaprodusent av kylling i Europa som oppfyller kravene til god dyrevelferd. Derfor føles valget jeg tar i kyllingdisken stort. Men heldigvis også enkelt. For en kylling produsert av norsk kylling velger jeg med god samvittighet. Og da vi velger med god samvittighet, smaker alltid litt bedre.